Hei, og velkommen til Fantasy Premier League Manager og Gameweek 11. Forrige runde, 59 poeng. Jeg greier da selvfølgelig å bytte ut Kyle Walker før denne runden her sånn, for å sette på Alonso, som ikke fikk spille i det hele tatt. I år går så sinnssykt til ræva. Vi har Lundstrand bak. Det er vel det som redder meg. Abraham, Aubameyang. De Bruyne leverer ikke igjen. Rashford foran. Skulle jo endelig... Nå tar han straffer, han tar frispark, han spiller på topp. Får det ikke til. Jeg har egentlig vært imot, hvis dere ser på de første videoene, så har jeg bare sagt, glem hele United. Dem får ikke til i år. Men så går jeg i fella, og så bytter jeg det innpå likevel, for at det ser ut som det skal bli bedre, og så blir det bare verre. Det var det. Så, da i vår lille runde så ligger jeg nå nede på 29. plass. Mos 290, Khalid Abdillahi topper med 10 poeng foran Lapperlegre United med Jan Ivar Jakobsen. Laurits BK her faller ned. Ligger bare 3 poeng bak der igjen. Fjeldal og Sandved United faller også, så det er Jan Ivar tar 82 poeng denne runden. Er det noen som er 89? Slå meg da. Rasmus Knudsen, 89. Sosa at han FC 87, 90 poeng på Kåre Inge Andersen, som sier han trenger ekstremt mye hjelp av meg. Ja vel, ja vel. Ligger jo langt ned på totalliste her da, og fortsatt bak meg, men tar jo innpå så det suser. Vi må se på laget ass. Outsiders from North. Hadde Lundstrøm, Dunk, Alexander Arnold som jeg har tatt ut også fra laget mitt, fordi jeg trodde den var skadet. Children, alle leverer bak her. Mané, kaptein, 24 poeng. Abraham, du har Vardy, som er, har bra program fremover. Så Tielemans, Mount og Jarmolenka er de som ikke leverte noe sånn helt sykt, men der hadde du jo Gin på benken. Veldig bra. Men Laurits ligger på tredjeplass. 63 poeng denne runden. Hadde også Lundstrøm inne og Abraham. Litt sånn som andre. Satsa frisk fremover på City. Ikke kommet seg av Norwich-toget enda. Det kan vel hende at det Norwich-toget bedrer seg fremover. Jan Ivar Jakobsen. Lundstrøm på. Står en sånn hvilke bytter som har blitt gjort? Nei. Satsa på Tomori bak. Chelsea, jeg synes de lekker litt mye til å... Men Tomori er jo en veldig billig forsvarsspiller på et egentlig godt lag. Martial tilbake. Men greide ikke å levere noe. Så ser jo spissrekka, det er jo Mané, De Bruyne, Aubameyang, Abraham, Vardy. Altså du har jo kanonlag. Alexander i forsvar. Det er vel bare lenge siden Pope har levert nå. 2-1-1-7. Ja, nei, det er bare 3 kamper godt da. Pope har vært grei han. Mos 92. Lundstrøm bak. Det er virker som er litt sånn gjennomgang. Alle har Abraham. Har begynt å legge seg opp til Vardy fremover. Mané, Martial. Fått inn en sånn Manchester United-spiller.
Ja, du har Wan-Bissaka bak også. Og i dag sesong 7, jeg tenkte på han også, men jeg valgte Alonso, som da ikke spilte. Behøver ikke prate så høyt om. Yes. Transfers. Jeg har bare ett transfers, så vi kan først se om vi har behov for å gjøre noe. Pope spiller hjemme mot Westham United. Westham har ikke skåret så mye. Pereira hjemme mot Arsenal. Hva er det de driver med i Arsenal? De slapp til utrolig mye skudd mot seg i Europacupen nå. Så jeg er redd når jeg ser navnet, men jeg er så redd allikevel. Alonso, hvorfor spilte ikke han nå? Er han tilbake? Er han ikke? Det må jeg må finne ut av om Han har vel tatt decent med poeng òg, vel? 36 totalt. Van Dijk bak. Ikke fått veldig bra tilbakebetaling på Liverpool-spillerne bak, men her sånn, de er jo nødt til å prøve å mure igjen. Ikke ta for mye sjanser, heller ta de kontringene man kan. Jeg syns det er jo en veldig vanskelig kamp. Men tror jeg står med Van Dijk. For at holder de nullen, så har jo han stått fram. Helt klart. Lundstrand tar jeg av. Setter inn på Masuaka. Er jo egentlig ikke noe vits han ikke får spille. Dette laget er vanskelig. Masuaka spiller jo ikke. Douglas Lewis har jo faktisk fått lov til å begynne å spille litt. Han spilte jo bra, så leverte han ikke så bra, så ble han bytta, og så får han bare ikke spille. Så kom han inn 12 minutter. Kanonbra. Da fikk han 14 neste, og så har han fått Akkurat den runden her er jo litt vanskelig. Skal vi ha Cantwell mot Watford? Fikse var 6 minutter sist. Men Saka er jo også Lacazette er jo tilbake. Hva er mulighetene? Hva slags muligheter har jeg for å gjøre endringer her, da? Det er vel det at Rashford er litt dyr. United skal nå ut mot Brighton, så det burde jo være en mulighet for poeng. Men det er det at jeg har bindt opp litt veldig mye penger i Liverpool City-matchen. Wolves, de har vel Europacup nå. Jeg vet ikke den der rulleringa deres. Spurs mot Sheffield United. Det er Chelsea-backen her, altså. Alonso. Egentlig så tenker jeg på Emerson òg. At han skal kunne komme opp. Han spilte jo forrige kamp. Hvordan var det nå? Hvem spilte i Europacupen, da? Se.
Pulisic, det blir for mye roteringer, for du vet ja ikke hvem som skal spille. Pulisic har levert noe vanvittig nå. Men vil han fortsette å levere? Fikk 82 minutter. Det er mot Burnley og Watford, da. Og nå er det Crystal Palace. Hudson-Odoi, når er det han skal få til å begynne å spille? Han har ikke fått levert helt store enda. Pulisic, 7,3 på midten. Lurer litt på om Mané bør komme inn på så jeg får spredt. Risikoen litt rann. Stirling, De Bruyne har lyst til å kanskje bytte Stirling da. Kan jeg bytte direkte mot Mané? Men skal jeg gjøre, ja. Stirling leverer jo ikke så bra i disse kampene her. Så Mané er snart like mye verdt som Salah. Jeg går for Sala. Makser ut hele. Mané har levert bedre, men Sala står på straffer. Altså, Sala bør jo greie å heve seg. Jeg har trodd at Sala får til mer enn Stirling. Føler at bekkene mine har for stor verdi. Det er nok noe jeg må ta og jobbe med og få ned prisen på de, så jeg kan heller prise opp en midtbane. Hadde nesten vært litt kult vi må nesten bruke free triple captain og bench boost sånn til dobbeltrunder. Bench boost på dette her, det er ikke noe vits i. Så den må planlegges inn litt mer. Det gjør sånn, hvis Masuaka får spille, så kommer han inn. Jeg tror han får større sannsynlighet for poeng mot Burnley enn Saka. Jeg tror ikke Saka får så mange minuttene. Men hvis Musaka spiller, så starter han sikkert. Han har ikke kommet inn på noen gang. Og hvem er da kaptein neste runden? Det må vi vel sette på Aubameyang. Og så tar vi kjører en diffliffa. Rashford hjemme mot Brighton. Nei, Tammy Abraham hjemme mot Crystal Palace. Crystal Palace kommer til å mure igjen bak der da, men vi gjør det sånn. Tusen takk for at dere ser på, og kom gjerne med masse kommentarer. Hvordan skal jeg få løst opp dette her? Det er en stund til wildcard blir satt. Så vi må heller jobbe litt langsiktig. Og så må jeg nesten gå inn og bare ta minus 4 her, hvis jeg ser at Alonso ikke spiller. Og heller kjøre på Emerson, og han er mye billigere, og da får jeg frigjort litt penger. Yes, vi ses. Ha det godt.